Hei, det er Toril fra Norsk på nett, og i denne lille videoen så skal jeg snakke om ordet liksom. Og liksom er et adverb. Og på bokmål så uttales ofte liksom som lissom, men det er altså det samme ordet. Og liksom, eller lissom, det er det vi kaller for et fyllord. Og et fyllord, det er et pauseord. Altså, det er ord vi setter inn i muntlig tale, slik at vi får tid til å tenke oss litt om og planlegge hva vi skal si. Og vi har også lyder som er pauselyder, og det har dere helt sikkert hørt. Veldig ofte når vi snakker, så sier vi og det er pauselyder. Her ser du to synonymer til ordet liksom. På en måte er et synonym, og egentlig er et annet synonym. Og disse fyllordene, de brukes i muntlig språk og i uformell samtale. Så i for eksempel nyheter og mer formelle samtaler, så vil du ikke høre mange fyllord. Du hører ikke kongen si disse ordene i talen sin, liksom. Og der ser du, der bruker jeg liksom på slutten av setningen. Og her kunne vi også ha sagt ikke sant, for det er også et annet fyllord eller fylluttrykk som vi bruker veldig mye i muntlig språk. Du hører ikke kongen si disse ordene i talen sin, ikke sant? Det kunne vi også ha sagt. Og til slutt så har jeg skrevet opp en del eksempler, og i disse setningene så bruker jeg ordet liksom. Og liksom kan stå helt til slutt i setningen, eller det kan stå inne i setningen. Den første setningen er: hun er ikke en vanlig lege, liksom. Hun er ikke en vanlig lege, egentlig, kan vi også si. De kan ikke gå på voksenkino, liksom. Han kan liksom ikke komme klokka 11. Jeg får liksom aldri tid til å besøke henne. Jeg får på en måte aldri tid til å besøke henne. Eller, jeg får egentlig aldri tid til å besøke henne. Og den siste setningen, jeg trives liksom ikke i dette huset. Jeg trives på en måte ikke i dette huset. Eller, jeg trives egentlig ikke i dette huset. Og disse fyllordene, de trenger vi egentlig ikke å ha med i setningen. De betyr ikke så veldig mye. Men hvis vi tar dem vekk når vi snakker, så blir setningen mer bastant eller mer hard. Og den blir ikke så fleksibel som når vi har med fyllordene. Ok, det var det jeg hadde for denne gang, og så snakkes vi nærmere i neste video.